Klar? Jeg er klar. Takk. Visste du at det har blitt utviklet en ny ABC-opplæring om psykiske lidelser hos eldre? Ja, det vet jeg veldig godt. Ja, jeg har visst det ganske lenge, faktisk. Hva handler ABC-opplæringen psykiske lidelser om? ABC-opplæringen handler om å gi informasjon og kunnskap om psykiske lidelser til ansatte i helse- og omsorgstjenesten. Den dekker jo hele feltet som handler om psykiske lidelser hos gamle. Og det er til dels noe annet enn psykiske lidelser hos yngre voksne. Så det handler om depresjon, angst, psykoser. Når trenger man behandling? Eller når trenger man kanskje bare litt støtte og oppmuntring? Og så handler det jo om mer sånn behandling, da. Det som er legemidler og støtte, eller sånn psykologisk behandling og miljøbehandling, som man gjør litt mer sånn systematisk. Hvorfor er det viktig at ansatte i helse- og omsorgsyrker tar denne opplæringen? Så alle har jo en psykisk helse, også eldre. Og de, noen har også da psykiske utfordringer eller sykdommer, og det må man kunne litt om da, når man jobber der. Hvis man stiller et spørsmål, er du ensom? Føler du deg deprimert? Så er man litt redd for svaret, for man vet ikke helt hva man skal gjøre med det. Kommunen har et ansvar for å gi forsvarlig pleie og helsetilbud til sine innbyggere. ABC-opplæring av psykiske lidelser hos eldre vil gi helsepersonellet i kommunene bedre kompetanse til å møte de problemene som de vil stå overfor når de jobber med gamle. Fordi psykiske lidelser er såpass vanlig forekommende i den aldersgruppen. Og jeg tenker jo at ABC psykiske lidelser kan i hvert fall bidra et godt stykke på vei til å sette de ansatte i stand til å håndtere de litt vanskelige spørsmålene, til å møte de utfordrende situasjonene på en faglig god og trygg måte, i større grad enn om man ikke har tatt den opplæringen. Hvor praksisnær er denne utdanningen på en skala fra 1 til 10? Jeg vil jo si 10, da. 11. Heftene er skrevet av fagfolk som jobber i klinikken, og alle eksemplene som finnes i boka er også veldig praksisnære. Jeg tenker den er jo laget for de som er i jobb, så den er jo liksom designet for at det skal være en god modell, da. Fordelen ved å ta denne opplæringen, tror jeg, tryggere og blidere ansatte. De blir blidere fordi de føler seg tryggere. Og da synes de det er morsommere å gå på jobb. Gi denne permen ditt terningkast. Det kan jo fort bli litt skryt, da. Nei, hvor langt går en terning da? Er det 6, eller? Ja. Terningkast 6.